Skihjelmen på Voss har den betydningen for bygda at vi har vært sett på kartet, og bygda har vært omtalt som positiv. Ulike næringsliv, som hotellene, vil ha en liten økonomisk vekst i tida framover og under Skihjelmen på Voss. Det er på grunn av at de vil se gode bilder. Arrangørene har sikret transport fra sentrum opp til løypa. Dette for at enda flere folk skal få oppleve Ski-NM i de publikumsvennlige løypene.